Gode landsmøte, ordstyrere. Norske ressurser er bærebjelken i det norske samfunnet. Verdiskapning, muligheter, bruke naturen, det er det landet vårt er tufta på. Og når min bestefar for 70 år siden flytta til Saksumsdalen, så tenkte han at han skulle dyrke jord, bygge verdiskapning som kan leve av i lang tid fremover, og som vi nyter godt av enda. Det krevde at man var fremoverlent, åpen for nye løsninger, tenkte nytt og jobba hardt. Det betydde hesten ut, traktoren inn. Og landsmøtet. Vi må ikke la oss skremme av alle de kreftene som tror at landbruk og matproduksjon er problemet i klimadiskusjonen. Vi må ikke la de som tror vi kan dyrke mais og bønner på utmarksbeite vinne debatten. Fordi vi skal bruke jorda, og vi skal bruke ressursene. Og hvis vi lar Gunhild Stordalen vinne debatten, så stopper Norge. Og min generasjon, vi har vært utrolig heldige fordi vi har arvet et land i verdiskapning med masse næringer og som blomstrer av energi. Men som alle vi i Senterpartiet vet, etter et godt lag, så kommer det også en stor regning. Og nå, i går, demonstrerte tusenvis av skoleelever mot at akkurat vi skal ta den regningen. Fordi tørkesommeren i fjor var et varsel. Et varsel om at klimaendringene er på vei, og at de rammer distriktene og naturnæringene hardest. Mens badeglad ungdom i Hamar koset seg med verdens dyreste stupetårn, var situasjonen i landbruket fôrmangel og vanningsrestriksjoner, noe som står i skarp kontrast til byens sommerfest. Fordi landsmøtet. Nå er det vår tur til å gjøre som min bestefar gjorde, og tenke nytt. Nå er det vi som skal stå for skifte og overgangen, og bruke de grønne ressursene og skape verdiskapning over hele landet, som både når klimamålene og skaper arbeidsplasser. Nå er det vår tur til å gjøre som min bestefar gjorde med hesten. Når olja ikke lenger er lønnsom, da kommer det grønne inn. Takk.